Typ. Typ. Thank you. Det der hørte spennende ut. Jeg likte det. Ja, det behagelig å spille uten uten tida. Må ikke spille helt trekk som det om, men jeg spilte den dekken her på en turnering før, vi på Artland, med tre runder. Og da gikk tur fem av turns hver gang. Din tur. Men ingen ganger den gangen, heldigvis. Flere ganger da. Får ikke liv på plogg. Får ikke... Nei, du får liv på plogg, men...
Trostep. Ja. Go. Hold on. Kom. Shortcut to that bag some titty. Og sånn ser den stekken her ut. Det han, og så den, og så den, og så den. Thank you. Hvor mange kort har du? Det samles åpen.
Forcing them resolve. Okay. This time. Faen, det er bra. Meta, liksom. Meta, sånn. Target. Oh, wait. Det er bare ikke den. Den er ganske langt mot... Hempen. Nei, men... Åh, unnskyld, det var livet dine. Ja. Oi, din tur. Stygg. Spesiell. Snappen din resolver. Og så, spør snap. Ok. Jeg tenker... Kort bare to? Ja. Landet. Ja. Nei! Nå er vi klart. Go. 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 Go.
Go. And I'll take a pitch. Ice på Iron. Ok. Yeah.
Turning and then. And then, yeah.
faktisk 15. Sikkert bra. 5? Skal telle dit. 5, ja. Og du har 5? 4 nå? Bare 4? 4 etter at du skal spille den, og så... To kort? Tre kort. Nei, to kort. Pitch chase. Bra, takk. Du har resolver kortet ditt. Sensor resolver? Sensor resolver. Ja, da får du trykke 3. Kan betale først. Betale disse. Så det var disse. Brainstorm? Ja, bare han på, jeg bare legger han derfor mens han på strek. Ja. Ja, det var bra. Jeg tror at jeg har to tre kort. Hvor
Chase. Det Snapkaster. Yeah, party! Respons til snapkaster. Brainstorm. Press meg selv. Ja. Go. Et kort, ja. Et kort, ja. Bolt. Ja. Energy Jace. Fred. Slår Energy Jace enn deg. Ok. Elva da. Ja. Waster Volcanic. Ja. Go. Hva var det jeg trakk? Den samme siden. Ja, det er ikke helt This is modern, right? Truffle 2. Skal på han. 2. Den det faktisk sånn. Ja! Jeg tror at den det på den samme siden på meg, men jeg gjør det ikke. Nei, det er ikke det. Nei, det er sånn. Jeg spør 6. Sånn. Sånn. Put it there. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja, det skulle bare bort litt brainstorm. Han er det på sammen, ja. Litt bedre match up på det gamet. Target meg selv. Ja. Viser en disenchant. Ja. Takk for godt. Blokk oss. Blokk. 8-5. Jag har inte köpt fyra
Ja, det är först en buss 3. Som är en 3. Ja, rätt. Det är väldigt bra. Gå. Nu är det plötsligt väldigt bra. Gå. Tack vapen. Åh, oh, det